Men noen ganger så hørte jeg at de kranglet, sånn som alle andre familier gjør. Og da tenkte jeg at hvorfor gjør de det? Dette er jo nonsens. De snakket om hvem skal ta oppvasken eller trivielle ting. Og så tenkte jeg, sånn vil jeg aldri bli. Vi er jo her for å hjelpe hverandre. Så sier denne personen, men jeg ser, du skal drive med noe energiarbeid. Og så spør jeg, hva er det? Jeg ble jo gift med denne mannen. Jeg fikk de 3 barna som denne personen sa. De 2 siste årene før vi ble skilt, så hadde han en veldig, veldig vanskelig tid, og det ble veldig vanskelig for meg å være gift med ham. Jeg hadde jo aldri tenkt jeg skulle skille meg. Når han fikk vanskeligheter, så kom all åndeligheten til meg. Jeg var på den andre siden, og alt var bare fred, Jannicke. Det var fred, kjærlighet, det var ro, det var alt det jeg trengte, og jeg kjente at her er det jeg er hjemme. Og alt er så styrt fra den andre siden. Vi hører det ikke, mange ser det ikke, men de er der. Den ene banken, det er den vi har eiendelene våre, vi har pengene våre, og det er en type bank. Men vi har den åndelige banken, og den har vi med oss fra liv, fra inkarnasjon til inkarnasjon. Og den banken er hva vi gjør av gode gjerninger mot oss selv, ikke minst oss selv og andre. Fordi denne dømmingen, det må vi slutte med, og det er det som er lysarbeid fra Pleiadene. Unni Kristin Nagel Eriksen, velkommen skal du være. Tusen takk. Jeg gledet meg masse til å møte deg. Jeg gleder meg til å møte deg også, og det som var litt artig var at vi møttes tilfeldig på kaffebrenneriet, der vi begge liker å henge litt og kaffelere. Og vi kom i prat, og du fortalte meg litt om hva du gjør, og det synes jeg var meget spennende. Du er reikemesterlærer, du driver en mysterieskole på Snarøya, som vi skal høre litt mer om på slutten også. Du kanaliserer også fra Pleiadene, oppstegne mestere, åndelig veileder, og har kanskje hatt disse evnene helt fra barnsben av. Og for meg virker det som du brenner enormt for å få frem egentlig eldgamle budskaper som vi kanskje har hatt i oldtidens Egypt og fra våre stjernevenner. Så dette her blir superspirituelt. Jeg gleder meg til å dykke dypt. Og det første jeg er nysgjerrig på, det er hvor din oppvåkning startet. Fordi jeg har forstått at den startet i 2002, var det vel, gjennom en skilsmisse, men så startet også reisen tidligere enn det. Hva skjedde? Ja, den reisen startet egentlig helt fra barndommen. Fordi jeg kom ned til jorden med denne bevisstheten om ubetinget kjærlighet. Og jeg kom hit, og noen ganger jeg hadde en veldig vakker familie, veldig kjærlighetsfull og veldig snill familie. Og moren og faren min, de var veldig glad i hverandre, og de hadde ventet på meg lenge. Og da jeg kom, så ble jeg tatt veldig godt imot. Men noen ganger så kranglet jo de også, og jeg er enebarn. Så jeg satt veldig ofte i vindusposten på Lambertseter, for jeg er født der, i en sånn bred vinduspost og kikket ut på småfuglene som badet i pyttene. Og der kunne jeg sitte i timesvis og hadde fred og ro inni meg. Nydelig hadde jeg det. Men noen ganger så hørte jeg at de kranglet, sånn som alle andre familier gjør. Og da tenkte jeg at hvorfor gjør de det? Og så lyttet jeg etter, og så tenkte jeg, dette er jo nonsens. Hva er det de snakker om? De snakket om hvem skal ta oppvasken eller trivielle ting. Og så tenkte jeg, sånn vil jeg aldri bli. Vi er jo her for å hjelpe hverandre. Vi er jo her for å styrke hverandre. Og vi trenger da ikke nonsens. Og det var den første følelsen at jeg var en høyere sjel. At jeg hadde en mening med livet, og jeg tålte ikke urettferdigheter. Og i dag så er jeg jo en voksen kvinne, og i dag så har jeg ubegrenset med åndelighet. Og den røde tråden fra den andre siden
har fulgt meg gjennom hele livet mitt. Og det har vært episoder på episoder. Og, jeg, kom kom også til en synsk person da jeg var i 20-årene. Og da jeg var på Ibiza og traff en person der som var synsk. Og jeg var veldig nysgjerrig på dette, jeg var sammen med en venninne. Og denne venninnen og denne synske personen da sier at wow, da jeg kom inn der, du har et utrolig spennende liv. Og jeg bare liksom lyttet og tenkte wow, skal jeg tro på dette, hva er dette? Og da fortalte denne personen om livet mitt. Da var jeg i et forhold som var veldig vanskelig, og så sier personen du har en periode nå hvor du har det veldig tøft. Men så ser jeg at du skal gifte deg med en som er veldig, veldig velstående og veldig, veldig rik. Og dere skal drive med galopphester, du skal ha en stor yacht i Middelhavet. Og du skal bo i et kjempestort hus, og dere skal reise rundt i hele verden. Og jeg bare var helt målløs, jeg kunne jo ikke tro på det. Men så sa den personen, og det var det viktigste. Det ble en liten pause. Så sier denne personen, men jeg ser, du skal drive med noe energiarbeid. Og det skal gi deg en enorm lykke. Og så spør jeg, hva er det? Nei, det vet jeg ikke, men dette er helt fantastisk. Og selvfølgelig, Jannicke, jeg trodde jo ingenting på det her. Jeg kom fra Lambertseter, jeg var en vanlig, glad, positiv jente. Men rett før dette, så må jeg også fortelle om, så hadde jeg en kjæreste, og vi solte oss nede på Løvenskiold og Vekkerø. Og så sier denne kjæresten til meg at du, nå skal vi gå et annet sted. Jeg skal vise deg et sted som er enda finere, som ligger like i nærheten her. Og jeg gikk jo dit, og sto utenfor, dette var Munkebakken, der jeg bodde sammen med Einar. Ikke på det tidspunktet selvfølgelig. Og står foran der og ser på dette nydelige huset helt oppe på trappen. Og så får jeg akkurat som det kommer en vind gjennom meg. Og jeg er liksom, dette stedet kjenner jeg. Dette stedet kjenner jeg, og det turte jeg jo ikke å si. Men da var de allerede i gang med å fortelle meg om fremtiden min. Og så skjedde det jo mer. Jeg ble jo gift med denne mannen. Jeg fikk de 3 barna som denne personen sa. Men jeg husket jo ikke alt dette, for jeg glemte det, men det kom i små drypp. Ikke sant? Oi, nå er jeg jo gift med den rike mannen. Og så når jeg begynte med reiki, som jeg skal fortelle dere litt om etterpå, så tenkte jeg, ja, men nå er det jo disse energiarbeidene mine. Og så ble det en periode, jeg var gift med Einar i nesten 13 år, og de 2 siste årene før vi ble skilt, så hadde han en veldig, veldig vanskelig tid, og det ble veldig vanskelig for meg å være gift med han. Jeg hadde jo aldri tenkt jeg skulle skille meg, for jeg elsket han. Men det ble så vanskelig. Og jeg tror heller ikke på tilfeldigheter, som det du sa i sted, når vi traff hverandre på Kaffebrenneriet. Og da, når han fikk vanskeligheter, så kom all åndeligheten til meg. Jeg fikk en behandling av en dame, og jeg hadde en stor lysopplevelse. Og jeg tenkte, hva har hun i hendene som ikke jeg har? Og da sendte universet meg mennesker som drev med reiki. Jeg møtte i selskaper, jeg snakket med åndelige mennesker. Så spurte jeg, men hvordan kan jeg få tilgang til denne energien? Ja, da må du gå på kurs. Og jeg meldte meg på kurs. Og på kurset så fikk jeg en ut av kroppen-opplevelse. Det var et stort kurs, det var 15 stykker. Og vi var 3 puljer som skulle bli innviet i energien. Og det som skjedde var at den første innvielsen, da jeg åpnet øynene, stod det et stort skilt på veggen hvor det stod takk, med store bokstaver. Og jeg ble helt
veldig humble. Jeg var kjempehumble. Jeg følte at dette var utrolig sterkt for meg. Og så andre innvielse, for det er 4 innvielser, så kjente jeg ikke så mye, men jeg åpnet øynene og så etter skiltet, og det var ikke der. Det var ikke der. Det var i hodet mitt, de hadde sendt det inn, for jeg er veldig god til å se bilder, jeg ser jo filmer, jeg kan se mine tidligere liv, ikke sant? Og da begynte det. Og neste innvielse, så var jeg jo så lei meg for alt det vonde som skulle skje med oss, for vi ble hengt ut i alle, eller min mann da ble hengt ut i alle aviser. Jeg var kjemperedd for at vi skulle bli fattige, og alt dette var jo, det var veldig, veldig lett å gå fra fattigdom, ikke fattigdom da, men det var jo jeg på en måte, men å gå den veien, enn å gå motsatt vei, det er veldig, veldig tøft. Og, da var jeg veldig fragile og veldig redd, og veldig åpen, ikke sant, når jeg gikk på dette kurset. Og da den tredje innvielsen, som er innvielse av tredje øye og hara chakra, så gikk jeg ut av kroppen. Og da hadde jeg ingen kontakt med kroppen min. Jeg bare kjente at menneskene gikk ut av rommet, og jeg kunne ikke åpne øynene. Jeg var på den andre siden, og alt var bare fred, Jannicke. Det var fred, kjærlighet, det var ro, det var alt det jeg trengte, og jeg kjente at her er det jeg er hjemme. Og jeg kunne ikke åpne øynene, og jeg satt der og satt der og satt der, og min mester ble litt redd, så hun prøvde å vekke meg. Og da måtte de riste i meg. Jeg hadde med min beste venninne, og hun også var med, og de ristet meg, og da gråt jeg. Og da begynte det, Jannicke. Når jeg begynte å gi meg healing, for det greier ikke jeg å gi seg selv selvhealing. Jeg så den andre siden, venner og bekjente som var gått over, de kom ned til meg, og jeg hadde kundalini-awakening, så energiene føk helt løpsk i hele kroppen min, lysenergier opp og ned, frem og tilbake. Og jeg turte nesten ikke å vise meg til noen, for jeg ristet sånn. Men jeg ble så rolig inni meg. Jeg kjente at jeg var passet på. Og alt var så trygt og godt hos meg. Og da startet det. Jeg fikk etter hvert også se energifrekvenser av akkurat som tråder i universet. Tråder og spiraler i flere dimensjoner som var rundt meg. Og jeg måtte jo da gå til et medium. Jeg lurte på, hva er dette? Og da sa hun det er et informasjonsnett som ligger rundt jorden, men det er du ikke helt klar for å ta inn enda, men det kommer. Og jeg hadde også en veldig stor sjelesettende opplevelse, det var også nesten omtrent på samme tid som dette, hvor jeg gikk til dette medium igjen. Og da, når jeg kom dit, så sa hun, og da hadde jeg hatt denne stemmen som hadde sagt life purpose i lang, lang tid inni hodet mitt. Og jeg kom dit, og jeg sa ingenting om life purpose, men hun sa bare, nå må du lukke øynene dine. Nå kommer det en stemme som kommer til å snakke til deg, og den energien er så kraftfull at du må lukke øynene. Og jeg lukket øynene, og så begynte da denne personen å snakke. Det var en mann fra den andre siden, som hadde the most upper class English you ever heard. Og det var for meg, det var nesten sånn at jeg snakket til et stort lysvesen, en guddommelig mann. Og jeg ble sånn at jeg hadde nesten lyst til å legge meg på knærne, men på den tiden så hadde vi jo ikke vi hadde ingen telefoner med opptak, så jeg fikk jo ikke tatt opp. Men det jeg husker var at han sa til meg, welcome my child, we have been expecting you. You have been sent to the world to spread love and light to the human beings and to understand who they are in their heart. And every night we bring you home to educate you. That's why you sleep so well. Og jeg var jo
Jeg synes det var helt fantastisk, og jeg visste at nå kan jeg aldri snu. My life purpose is to bring the light and love to the human beings. Og da forsto jeg også den lille jenta på Lambertseter, som satt der i vinduet og så på småfuglene, og ikke ville bli sånn som alle vi andre, for vi blir jo smittet av energier når vi er på jorden. For vi kommer jo hit for å løse et karma. Og det er derfor mennesker har så mye smerte. Fordi at det er gjennom karma vi løser opp smerte. Men vi har også valg. Vi har også valg. Og de valgene er: hva vil jeg fokusere på? Vil jeg fokusere på det som er godt, eller vil jeg fokusere på det som er dårlig? Og når du knekker den koden, da begynner det å skje forandringer. Og det er den koden. Og så er det forskjell på medfølelse og medlidenhet. Mange forstår ikke til og med den lille frekvensen på de to ordene, men det er en stor forskjell. For hvis du har medlidenhet, da lider du med deg selv, da lider du med andre. Men hvis du har medfølelse, ja, hva gjør du da? Da sier du til deg selv: oi, nå er jeg litt trist og lei meg, men dette går bra. Jeg tilgir meg selv det jeg gjorde som var dumt, fordi at jeg er et menneske. Og da løfter du deg selv opp til en annen frekvens. Og det gjør du også med andre mennesker, når du har medfølelse med dem. Og det er en av de store tingene på jorden, er å forstå dette. Og hvordan energier påvirker oss. Høyfrekvent og lavfrekvent. Men i universet så er mørket og lyset likeverdig. Og alt er så styrt fra den andre siden. Vi hører det ikke, mange ser det ikke, men de er der. De vet akkurat hva du trenger. Og det forstår du, at det er mange som ønsker å komme ned til jorden, og spesielt i denne tiden. Fordi nå er det jo ascension, det er oppvåkningens tid. Ikke sant? Vi går nå fra tredje, fjerde dimensjon over i de høyere dimensjonene. Og mange har ønsket å være med i denne tiden. Og for meg er det fantastisk å kunne være en spirituell leder og hjelpe menneskene til å forstå hvem de er, og løfte denne frekvensen fra universet. Så det er en veldig spennende tid. Og så er vi jo her for å lære. Det er jo education of life. Og når vi er på den andre siden, så kan vi tenke sånn, Jannicke, at oi, nå er det akkurat det mønstret her, det karmiske mønstret, det har jeg lyst til å gjøre noe med. Og karma har vi jo mellom kjærester, familier, ektefeller, også venner, og det kan til og med være sjefer, ikke sant? Som de som trykker på knappene våre. Og så snakker vi sammen med dem på den andre siden, og så finner vi ut at nei, nå har jeg lyst til at vi skal lære noe om dette. Ikke sant? Og så går vi ned, men med en gang vi kommer i kropp, så er det på en annen måte. Da føler vi på en annen måte, vi får større følelser, vi har smerter, vi får det menneskelige inn. Og det er laget så spesifikk, akkurat sånn som det er å være et menneske. For at det skal være litt vanskelig å gå igjennom. Det skal være tøft. Men englene har jo sagt at når de gir deg utfordringer, så er det også fordi du har stor læring. Så det er Nå snakket jeg som en foss her. Men det er jo, ja. Veldig, veldig spennende å høre om din historie, og jeg blir jo tatt av ditt mot da. Imponert over hvor sterkt du står i din spirituelle søyle, som jeg vet at du faktisk snakker litt om, og jeg har lyst til å spørre deg, hva er det, og hvordan finner du vågemotet til å stå i et så sterkt lys, snakke om kjærlighet i store ord,
i et norskt samfunn, hvor vi har beina på jorden og ikke sant, har et sekulært samfunn som mindre og mindre religiøst. Og da blir jeg nysgjerrig på, og dette jo ikke religiøst, men allikevel, så har vi beveget oss litt vekk fra det åndelige, ikke sant? Hvordan det å være Unni Kristin i Norge i dag med det budskapet der? Hvordan klarer du å stå så støtt i det, og hvordan reaksjonene? Og tusen takk fordi du stilte meg det spørsmålet. Det ble jeg veldig glad for. Jeg nok født som en veldig sterk person. Mhm. Og jeg har blitt testet. Og også da jeg var gift med Einar, så når alt det vonde skjedde, så var det mange som sa mange stygge ting. Og jeg forsto at jeg har sannheten inni meg. Jeg kan ikke bry meg om hva andre sier. Jeg kan ikke bry meg om hva andre sier, selv om det kan kjentes litt sårt ut, for jeg menneske. Og det nemlig også sånn at når du ikke bryr deg om hva andre sier, så det akkurat som da forsvinner det. Og alle har jo en mening om noen og noe. Og derfor har jeg hele tiden fulgt min sannhet og stått opp for meg og det som jeg føler riktig. Og så vet jeg jo at jeg har det budskapet om å hjelpe, og jeg kjenner jo den veldig store tryggheten fra den andre siden, pluss at jeg har jo alle elevene mine, og jeg har jo hjulpet mange 100 mennesker. Og dette har vært mest word by mouth, og derfor ikke du fant så mye om meg på nettet. Fordi at dette har vært litt i det skjult, eller i det stille. Og i de rommene som vi skaper, både i reiki og i lysarbeid fra Pleiadene, så det en enorm kjærlighetsfrekvens. Og jeg tiltrekker meg så mange nydelige mennesker med hjerteenergier. Og det jo det, og som gjerne vil bli hele. Og da har jeg aldri tenkt, eller ikke brydd meg noe særlig om det. Skjønner du? Men allikevel så har jeg også vært jeg også ganske ydmyk, og har syntes det har vært litt skummelt da, å gå ut. Så det var jo nå at de ville at vi skulle møtes, slik at jeg kunne få alt dette mer ut. Ikke sant? For jeg ser jo, altså denne kanalen min, Amalaya, jo en veldig fantastisk, nydelig kanal som helt åpen, som går hele veien gjennom meg. Og denne kanalen har en gylden tone, en gylden energi. Og Amalaya heter kanalen, og guidene kommer igjennom kanalen og gir meg da budskap. Og dette ble også kanalisert for meg som stemmen fra himmelen. Og skal jeg fortelle deg, Jannicke, at jeg var jo litt redd. Skal jeg kalle det stemmen fra himmelen? Det høres spesielt ut. Men jeg måtte bare gjøre det. Og samme med skolen min, lysarbeid fra Pleiadene. Jeg måtte jo, det fikk jeg bare beskjed. Og da har jeg bare gjort det. Fordi jeg kjenner en så stor kjærlighet og en støtte fra den andre siden, så jeg har aldri vært redd. Alt har virkelig blitt lagt til rette for meg, på alle måter. Så, og det så jeg også da jeg fikk dette stjernekartet mitt nå bare for noen liten stund siden, hvor jeg så at Pleiadene var på det høyeste, og at jeg var født i løven, men at jeg hadde løven i alle husene. Ikke sant? Så det var jo bare en sånn, dette et budskap, og til og med i dag det nymåne i tvillingene. Det en ny begynnelse, og det manifestasjonsdag. Og jeg også veldig altså jeg bare kan tenke på noe, så skjer det. Fordi at jeg har en så stor tillit til universet. Og det den tryggheten jeg alltid kjenner, at universet mitt hjem. Det der vi hører hjemme. Og jeg har jo også arkuturiansk forbindelse, så det en del av min sjel, kommer også fra Arcturians. Og det var den mannen som snakket igjennom.
Og det er det, og de menneskene som har kommet til jorden som har det, de vil hjelpe andre på sjeleplan til å finne det som mange tenker på som det er noe som mangler. Hva er dette noe? Og det vet jeg at du har snakket om mange ganger. Og det har du mulighet til å gjøre når vi er på jorden. For når vi er på den andre siden, så har vi det egentlig. Men når vi kommer ned her, så kjenner vi oss lost. Og hvis vi kan finne de diamantene i mørket. Og jeg pleier også å kalle det å snakke om at det finnes 2 banker på jorden. Den ene banken, det er den vi har eiendelene våre, vi har pengene våre, og det er en type bank. Men vi har den åndelige banken, og den har vi med oss fra liv, fra inkarnasjon til inkarnasjon. Og den banken er hva vi gjør av gode gjerninger mot oss selv, ikke minst oss selv og andre. Fordi denne dømmingen som vi gjør av oss selv, og vi vil være en streng mester med oss selv, det må vi slutte med. Og det er det som er lysarbeid fra plejadene. Vi slutter helt å dømme noe. Vi tilgir fordi vi er mennesker. Og vi skjønner at noen kommer til oss for å gi vanskeligheter, for at vi skal knekke den koden, fjerne det karma og vokse på sjeleplan. Og det gjør vi ved å lære å elske ubetinget. Og det er det som skjer på lysarbeid fra plejadene, mye av det vi holder på med der. Så det er en utrolig vakker, det er som å komme inn et century. Og jeg må jo si en liten ting til også. Jeg bor på Snarøya i et lite, koselig hus, som også er nummer 144. Og det visste ikke jeg, for jeg hadde ikke noe greie på numerologi. Men det jeg har forstått, er det et av de mest hellige tallene i universet. Ikke sant? Og der er det travertin i huset, og for jeg vet at jeg var fra Atlantis og gamle Egypt, så har jeg vært en priestess og gjort disse tingene tidligere. Så alt dette åndelige arbeidet var en veldig stor gjenkjennelse for meg. Ved oppvåkningen. Ja. Nå pratet jeg mye. Det er jo derfor du er her. Det er for å kommunisere og prate. Og jeg tror jo også at vi får hjelp i dette bevissthetsskiftet vi er i. Jeg tror også veldig bestemt på at vi er i en oppvåkning, en kollektiv oppvåkning, og at det indre arbeidet faktisk går raskere nå enn det har gjort tidligere. Jeg ser for eksempel at med meg selv så har det tatt lang tid. Jeg har hatt en lang oppvåkning og jobbet masse med meg selv, og nå går det faktisk kjappere. Og jeg ser at andre som for eksempel våknet for et par år siden eller et år siden, har kommet kjempelangt. Det er som vi får hjelp fra universet da. Og nettopp at det popper opp flere overalt, slik som deg, som får beskjed om at nå skal jeg bli synlig, fordi vi trenger all den hjelpen vi kan få egentlig. Og det er jo basert også på at vi kommer fra en måte å tenke på som vi har lært på skolen og har blitt oppdratt til, hva vi skal tro på, ikke sant? At vi kanskje gir kraften vår vekk til noe der ute, til eksperter der ute, til at vi må leve på en viss måte. Det er sånn vi gjør det her i gården, det er sånn vi gjør det her i familien. Og så gir vi kraften vår bort. Og jeg tror vi lærer nå å avlære faktisk mye av det vi har lært, og våkne opp til at vi er kraftfulle vesener som ikke bare er styrt av tilfeldigheter, men at vi er medskapende. Vi skaper vår egen virkelighet til mye større grad enn vi noen gang har trodd, og at vi faktisk er kjærlighetsfulle vesener, og at vi ikke trenger å leve fra denne frykten og kontroll, som kanskje har blitt en mekanisme vi har lært til å leve mer ut ifra, fordi at samfunnet gir oss en sånn følelse av at alt er farlig hele tiden, og at vi må overleve. Og da er det de chakraene, ikke sant, som sitter i førersetet. Det er ego, det er frykt, i stedet for denne høyere bevisstheten. Og du snakker jo om at du stoler på, ikke sant, du har tillit. Men jeg tenker at det er jo noe som, ja, det kommer enten helt naturlig, for eksempel ved Eckhart Tolle som opplever bare en oppvåkning på en benk, altså en velsignelse, en grace, det bare skjer.
Men de fleste av oss trenger faktisk å gjøre det indre arbeidet, og så begynner vi å få denne tilliten, da. Og alle disse veiene inn til det tror jeg er veldig individuelle, hvordan vi får denne oppvåkningen. Samtidig som jeg tror den skjer raskere nå da, for ja, de aller fleste som sier ja til denne muligheten. Da. Og for de som nå er litt nye til dette her, og kjenner her er det mange greske ord for meg, altså arkturianere, pleiadene. Kan du forklare litt om hva du faktisk mener når du sier lysarbeid fra pleiadene, kom en mann fra Arcturians? Hva betyr egentlig det? Hvor konkret er det? Er det at du kommuniserer med andre energier? Hvem er de? Hva vet du om de? Og hvordan kommuniserer de med deg? Ja, det kan jeg forklare litt om. Det er jo gjennom kanalen som de kommer igjennom. Og det er jo forskjellige typer stjernesystemer. Altså pleiadene er jo et stjernesystem. Og veldig, veldig mange føler seg tiltrukket av pleiadene. De føler at de kommer fra pleiadene. Og det er jo fordi at de har et minne derfra. Og det er jo mange også bøker, litteratur, som for eksempel De 7 søstre, hvor det er mye om fra pleiadene. Og de som er fra pleiadene er jo, jeg kan jo nevne noen av de mesterne som er fra pleiadene. Det er Jesus Kristus, Jomfru Maria, Maria Magdalena, Sara, Abraham, Anna, Melkisedek, Maitreya, Samat Kunara, Djuvat Kul, Serapis Bey, Osiris, Horus, Sekhmet, Goddess Antares, Kuan Yin, Shiva, Shakti, Kali, Katekaya, Merlin, Lady of the Lake og mange andre. Og alle erkenglene, det er Mikael, Gabriel, Uriel, Ariel, Sandolfon, Sadikiel, Afrodite og Rafael og flere andre. Og så er det en engleskare da, som heter Elohims. Og dette er jo, det er det som er mysterieskolen. Har disse frekvensene med seg, pluss ditt høyere selv av lyset. Og disse arkturianske forbindelsene er jo også en sjelegruppe et sted i universet. Åja, nå ble det litt rart. Men det akkurat dette høres jo litt ikke så menneskelig ut, men det er ikke det du skal tenke på. Det er den kjærlighetsenergien og den bevissthetstilstanden som disse mesterne og englene har, som er en stråle fra det guddommelige, som vil hjelpe oss i oppvåkningen, ikke sant, Jannicke? Det å finne kjærligheten, gå fra frykt til kjærlighet. Og når vi greier det, så da har vi gjort en enlightenment-prosess, egentlig. Og det er det samme som pleiadene, som er jo det stjernetegnet. Og der er jo, som representerer pleiadene, er jo han Tyren og Ferdinand, nydelige Ferdinand, som alle kjenner til, som lukter på blomstene, denne store bullen, oksen, som lukter og nyter blomstene, og som hele tiden så står det en matador med et rødt flagg, som vil tirre han, men han lar intet forstyrre meg, fordi det guddommelige er nok. Og det er også det å være enlighten, er at, ok, du går gjennom mørket, du tør å møte frykten din, fordi du har tillit til universet, og at du kommer igjennom. Og når du gjør det, så kommer du ut på den andre siden med et stort, viktig budskap, en erkjennelse i hjertet ditt, en kraft om at jeg gikk igjennom, jeg gjorde det. Og når vi tenner vårt indre lys i denne perioden, som er veldig tøft ute i universet, det er i verden og overalt, det er veldig vonde ting som skjer, men at vi alle skal tenne vårt indre lys og gå på kjærlighetens vei, ikke på fryktens vei.
Og vi kan velge, for menneskene har faktisk valg. Men vi må velge i hvert sekund, egentlig. Hva fører dette til? Gjør det meg godt, eller gjør det meg dårlig? Og når vi blir bevisst dette, for det er jo det skiftet, hvor vi ønsker at menneskene skal bli bevisst. Og det gjør vi også ved å få ledere som også er gale. For da blir det sånn at menneskene tenker at «Åh, det skal jeg i hvert fall ikke gjøre, nå skal jeg gjøre det motsatte». Så alt, selv om det virker ut som det er kaos, så må det være et kaos i oppvåkningen. Og det er vi med på nå. Og jeg hjelper deg som lytter til å kunne finne din vei ved å velge lys og kjærlighet. Og hva vil du si til dem som kjenner masse motstand nå når du snakker om lys og kjærlighet, og de står i mørket, og det er vanskelig på jobben, det er stress, det er mas, jeg sliter, jeg er sliten hele tiden, jeg sliter kanskje med noe fysisk, og det er ikke helt rosenrødt i forholdet mitt, og det du snakker om, det virker bare som bla, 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 altså fra en annen verden der jeg er nå. Hvor starter en sånn person som kjenner den motstanden? Det jeg kan si til den personen, at Sokrates har sagt noe veldig, veldig klokt. Ut av kaos kommer det orden. Og noen ganger så må det være så kaotisk. Det må være så mørkt og så vanskelig. Og så kan det skje noe. Og det kan også være vanskeligheter, men ut av vanskelighetene så er det alltid et lys i mørket. Og jeg hadde jo det for meg med at jeg startet for eksempel med reiki. Og jeg begynte å gi meg selv energi og healing. Og da stilnet tankene. Da stilnet kaoset inni meg. Og da begynte jeg å bli mer bevisst. Og stresset forsvant. Så det er derfor jeg ble reikemester. Fordi det var bare en så åpenbar, fantastisk måte å få det rolig på. Og ingen store mestere har greid dette uten å ha komplantasjon, ha indre fred, gå inn i seg selv og komme inn i hjertet sitt. Og i et samfunn nå hvor det er masse stress og mas og kaos, så er det søk innover, søk i naturen, ta deg tid til stille komplantasjon og fred. Og det er jo derfor jeg også har denne Stemmen fra himmelen-kanalen, som ligger på Spotify, som er fri meditasjoner til at du kan lytte. Og jeg fikk faktisk beskjed en dag i fjor påsken at nå skulle jeg kanalisere indre fred. Og den dagen hadde jeg ikke fred, Jannicke. Jeg hadde et kaos. Jeg tenkte, i all verden, hva de sier til meg? Og med en gang jeg satt meg ned og begynte å snakke, så kom denne freden. Og jeg vet det er mange av mine elever og andre som lytter til spesielt den å skape fred i ditt indre. Så det er en mulighet for alle. Men det er akkurat som en tåke som kan ligge foran av uro, av frykt. Men den tåken letter også, for eksempel hvis du begynner på skolen min, lysarbeid fra Pleiadene, for da leser vi alle de karmiske mønstrene. Vi tar bort fremmende energi. Vi bruker sterke healingverktøy til å fjerne sorg og smerte. Og dette er, som du sa i sted, fra det gamle Egypt og fra Atlantis. Og det er derfor det er mysteriet om deg. Og det finnes ikke så mange mysterieskoler heller i verden, men dette er noe som jeg tror kommer. Det er den nye måten for en form for psykologi, fordi det går veldig dypt, og du ser i generasjoner hvor sorgen, smerten kommer fra, og det karmiske. Så det er en måte til å virkelig gjøre et stort hopp i karma ditt, da. Ja, la oss snakke litt mer om denne mystiske skolen som virker veldig mystisk og spennende, som du har på Snarøya.
Ja, Og det altså eldgammel teaching, virkelig fra Atlantis. Kan du fortelle hva betyr det? Og for de som fremdeles tenker, ikke fremdeles, men de som kanskje tenker Atlantis, ja, men det er jo bare noe tull. Nå må jeg bare si at jeg hører om og om igjen om Atlantis, og jeg begynner jo virkelig tro på at dette har fantes. Det kommer bare mer og mer frem, i hvert fall med de jeg snakker med, og alle episodene jeg gjør og sånn, så det på en måte ganske konsensus om det. Det mm, var det ikke før, og det jo en spennende utvikling. Og så har du eldgamle, altså gamle Egypt også. Så fortell oss litt hva slags lærdom det som kommer frem på denne skolen, som vi da ikke finner så mange andre steder, og som du mener viktig at kommer frem. ja. Jeg gikk jo på denne skolen selv i 2013. Og hun som var læreren min, hun var da faktisk død, men hennes ektemann holdt disse kursene. Og hun kommer fra California, hun heter Amora Kwan Yin, det var hennes spirituelle navn som hun tok. Og hun kanaliserte ned hele dette skolesystemet. Og hun hadde det i Amerika, hun har skrevet mange bøker om det. Og det du kan forstå det at det ikke med hodet, Jannicke, det med hjertet, det noe helt annet. Og de energifrekvensene og disse teknikkene veldig, veldig de fjerner jo sorg og smerte, det som vondt og vanskelig, og det faktisk for alle som kjenner at de virkelig vil finne ut mer om seg selv. Og da går det an å gå på disse kursene, som det 3 puljer da, med kurs, og det 8 dager i hver pulje, og du lærer også å bli clairvoyant, så til å bruke dine iboende evner, og da får du kontakt med disse guidene og mesterne fra pleiadene, som gir deg beskjed. Og det som skjer da, for 2 og 2 leser sammen, og det som skjer at det aldri, det helt riktig. Det første de får inn, alle greier det, så får de et budskap. Og vi leser da det som ligger i selve chakraene, av sår, opplevelser, og vi leser på det første kurset, den bevisste delen, og på kurs 2 leser vi den underbevisste delen, og vi leser også aura, og også det indre barnet. Og på den tredje delen så leser vi også veldig mye mer, enda mer tidligere i liv, tvillingsjeler, hva du bærer med deg bagasje. Og det et så fantastisk kurs, og det gjør at du står i hele din spirituelle søyle. FSP står for full sensorisk persepsjon, det et fint ord, men det betyr å stå i hele sitt spirituelle søyle. Og nå har det blitt veldig mange ord her, men åndeligheten og det spirituelle, det så mye med oss. De heier på oss. De gjør det ikke så vanskelig, så nå høres det litt vanskelig ut, for det så mye jeg forteller om, men det egentlig veldig enkelt. Fordi du bare kjenner at ja, sånn det, og den personen du leser sier ja, det stemmer. Og det kan komme opp ting som dere aldri har sagt til et menneske før. Og dette da en fysisk skole, det ikke noe noen Ja, kan det ta på fysisk. nett? Ja. Som kanskje bor i et annet sted i landet, der det en fysisk skole? Ja, men det går an noen ganger å ta sånn som vi gjør nå, på nettet. Så hvis noen ikke kan komme en dag, så går det an å sitte hjemme og gjøre lesningen og være med på. Men foreløpig har vi det sammen, fordi at de rommene så fulle av kjærlighet, det så mye hjerteenergi og trygghet, for du blir aldri, aldri dømt for noen ting, Jannicke. Aldri, samme hva som kommer opp, og skam og skyld og sånne ting blir borte. For det bare menneskeskapt. Det gamle ting som ikke har noe med oppvåkningen å gjøre. Og det også sånn ja. Jeg blir nysgjerrig på, du har jo snakket litt om det, men hvordan har du endret deg? Altså, det en Unni Kristin før oppvåkningen og etter? Og da jeg nysgjerrig på
det indre, og også det ytre, hvordan ditt ytre liv kanskje har endret seg etter du fikk denne freden da. Ja, altså det som skjer er at jeg har mange av mine gamle venner som respekterer meg, og jeg har jo fått mange nye venner gjennom skolen, og jeg vet eneste er at jeg har vel alltid følt at jeg har vært klok, selv da jeg satt på Lambertseter i vindusposten, ikke sant? Men at jeg har blitt enda mer av den jeg er nå. Men jeg hadde en periode, Jannicke, da jeg var gift og med Einar, og jeg kunne bare ja, jeg svømme i luksus, ikke sant? Men jeg hadde noe inni meg hele tiden. Jeg har alltid vært veldig opptatt av at andre skal ha det bra. Og når jeg skjønte at jeg virkelig hadde healende evner, det var også rett etter reiki-kurs, hvor jeg ga healing til en venninne av meg som hadde Crohns sykdom og skulle opereres, og hun slapp operasjon. Og sånne episoder har det vært mange av opp igjennom også. Så men jeg er jo den samme Unni, samme hva, men det har bare blitt en mere større del av meg. Og det er jo det jeg ser med de som kommer og gjør dette arbeidet. De får en annen følelse av at jeg har fått inn den spirituelle delen av meg. Og det er jo en så stor gave, Jannicke. Altså det er like stort for meg som å føde barna mine. For hvordan hadde det vært uten det? Da blir det blir så platt i forhold. Skjønner du? Mm. Ja, jeg kan kjenne det veldig igjen, når jeg også forsøker å forklare livet før og etter da. Mm. Og jeg har jo min personlige tilnærming til spiritualitet og min egen spiritualitet. Samtidig så opplever jeg det samme, at jeg fyller mer av meg. Jeg er større enn den jeg var før. Altså før så trodde jeg at jeg var så liten på en måte da. Dere som hørte i podcast, så bare følte jeg at bevisstheten min var mindre, det var trangt inni meg. Og nå er det som, jeg kjenner at jeg utvider hele tiden, blir større og større og større, og det tror jeg vi alle har potensialet til, å ta mer bolig i oss selv, og også la oss navigere mye mer ut fra sjelen og hjertet da, enn denne frykten som skal kontrollere stadig. Og det har vært fantastisk befriende. Samtidig så har det vært en så trygg følelse å kjenne at ja, men jeg er jo her av en dypere grunn. Det er ikke tilfeldig at jeg er her, og jeg tror jeg har en livsoppgave, jeg tror veldig på det, at jeg har noe unikt å gi til verden som vi alle har. Og det hadde jeg lyst til å spørre deg om. Tror du også det, at vi alle har en unik livsoppgave? Det er jeg helt sikker på at vi har. Men det er jo ikke alltid lett, som du sier, når det er masse kaos rundt, og folk søker etter denne livsoppgaven. Men den finner du også når du får kontakt med hjertet ditt og sjelen din, ikke sant? Og da er det jo viktig å få litt hjelp da, fra andre som har gått veien. Og det er jo fantastisk denne podcasten, ikke sant, også, hvor du hjelper andre til å finne den livsoppgaven sin, gjennom å høre på deg og lytte til deg. Og det har også kommet til sånne som meg da, og sikkert mange andre også. Men det er jo en unik mulighet, og da er vi er jo her for å spre dette budskapet, og gi menneskeheten denne muligheten til å bli den du egentlig er, som du var da du var på den andre siden. Og når du kommer ned her, så er det sårene dine som snakker. Men når sårene blir leget, og det virkelige mennesket trer frem. Og det er som Hans Børli skriver i diktet sitt, å pusse sot av lampen og se i dine bebodde øyne. Så du må få bort sløret. Mm. Og da er det jo det som, når det skal skje, vet jeg ikke, men det er på vei til å skje, at menneskene treffer hverandre fra hjerte til hjerte, og møter hverandre på den hjertefrekvensen, og du kjenner deg trygg, at her er det godt å være. Det er så vakkert. Og da må jeg spørre deg som er klarsynt, skjer det i vår livstid, Unni Kristine? Jeg håper det. Jeg håper virkelig det. Og derfor er det så viktig at
så mange som mulig våkner opp og tar den indre reisen sin. Vi gjør så mange reiser, men den indre reisen, å bli kjent med den personen du er, gjennom sorg, smerte, glede, og at du er din egen beste venn, at du aldri svikter deg selv. Hvis du begynner der, da har du gjort en stor oppvåkning. Veldig, veldig fine tips og mye inspirerende her i dag, og veldig høy vibrasjon, kan jeg kjenne. Jeg håper det smitter på dere seere og lyttere. Vi skal ta litt lysspråk på slutten, og før det så vil jeg gjerne stille deg et par spørsmål som jeg stiller alle mine gjester. Og det første er, hva er selvkjærlighet for deg? Selvkjærlighet for meg er at jeg er min aller beste venn. At jeg er tro mot meg selv. At jeg står i kraften min. Det er også at jeg gir meg selv reiki, fyller på med ubetinget kjærlighet. At jeg er sammen med mennesker som er glad i meg, og som verdsetter meg. Og at jeg tar vare på kroppen min. At jeg spiser sunt, at jeg trener. At jeg ikke tar inn altfor mye av det kaoset som er rundt i verden. Og at jeg rett og slett elsker meg selv ubetinget, og at jeg er hovedpersonen i min eget liv. Og når jeg får det bedre med meg, når jeg har det godt med meg, så sprer det ringvirkninger. Da kan jeg være en hjelp for familien min, og de har det vanskelig. Jeg kan hjelpe vennene mine. Jeg kan hjelpe elevene mine. Og det er jo, men jeg var nødt til å begynne først med meg selv, Jannicke. Det er det. Og det har jeg gjort. Og det tror jeg vi Det gjør alle, jeg. det tror jeg vi alle må gjøre. Hva er den dypere meningen med livet fra ditt perspektiv? Den dype meningen med livet er jo kanskje forskjellig fra menneske til menneske. Men for meg så er den dype meningen å være her på jorden i denne tiden og hjelpe til med denne oppvåkningen. Men også gå ned på jorden og møte frykten og det vanskelige også med kjærlighet så godt jeg kan. Og at jeg har jo vært også, jeg har jo ikke vært sånn hele tiden, for jeg har dømt meg selv før. Jeg har blitt smittet av alle energiene som var lavfrekvente. Jeg var den som også kranglet, og jeg var også den som kanskje snakket om andre. Og det er, sånn gjør alle mennesker det, så før vi er bevisst. Men det å kunne tilgi seg selv, tilgi andre som har gjort deg vondt. For vi er mennesker, alle sammen. Og det er en stor mening med livet, hvis vi kan bruke tilgivelsen. Så for da er du fri. Og at du forstår også at du er fri. Fri til å velge. Velge. Fine, fine ting du sier. Jeg blir dratt med her og føler at jeg kommer inn i en sånn liten boble av rosa hjerter. Det har vært utrolig fint å ha deg på besøk på podcasten. Veldig artig at vi møttes tilfeldig i gåseøyne på Kaffebrenneriet, og fikk muligheten til dette. Og jeg skal legge et par lenker til denne mysterieskolen for de som er interessert i det under videoen her og under podcasten. Og så tenkte jeg kanskje at vi kan avslutte med at du kanaliserer lysspråket. Og så avrunder vi episoden sånn. Så hvis du, før du starter, bare kan kort forklare hva du skal gjøre for de som er nye til det, og hva vi skal gjøre mens vi lytter. Ja. Jeg skal da avslutte med en tone fra hjertet,
som er kanalisert gjennom denne kanalen, Amalaya. Og da kommer disse lysvesenene gjennom, og så gir de en tone som er lyskoder, som du kan laste ned nå. Og noen av dere vil kjenne det i hjertet. Hvis du skal forstå det, så må du ikke forstå det med hodet, men du må lytte med hjertet. Så hvis du har lyst, så kan du gjerne lukke øynene, og så vil jeg gjerne gjøre dette. Eskoto ertola arto keporto. Eno horti eto tapata karta askata helto karto epatarto elana arto tapartata. Eskotuto tuto kteto eto tatata partoto arto karta. Ela marta tatartole erto korte. Eskotana epartana eltarto tarto tarto parto alor tarto larto arto lapa arta karta aparta. Patot kideno eskoto parto kleketo eto frato titito totota taklarta amatara takotarta eskotono erto glapana erta katana kotana fotorti eskoto porti etotana kortamala erta fala korta katana eskoto erto totana e portuno tarto lano tarto tala. Veldig hyggelig å komme her, og tusen takk for et hjertenydelig intervju med skjønne Jannicke med det store hjertet. Tusen takk, Jannicke, det skal du ta til deg. Du skinner, så du har alltid skint. Jeg har alltid sett deg skinne på scenen og overalt hvor du står. Du er så nydelig menneske. Tusen takk. Et Takk ekte hjertemenneske. Ja, tusen takk.